Vinkler, det har han nok vært borti fra før, men det er verdt å bruke litt tid på å bli helt kjent med definisjonene vi har når vi snakker om vinkler. Så en positiv vinkel, da snakker vi egentlig om en dreining mot urviseren. Iallfall på vanlige, gammeldagse klokker så går jo urviseren, den går denne retningen her. Og en har bare bestemt at en positiv vinkel, det skal være en dreining den andre veien. Så hvis vi har et vinkelbein fra origo og ut til en sirkel, og dreier det andre vinkelbeinet opp hit, så får vi en positiv vinkel på 90 grader. Og en 90 graders vinkel, det pleier å skrive som en sånn en firkantform her inne ved vinkelbeinet. En negativ vinkel, det er motsatt. Det er dreining med urviseren. Virker litt rart at en skal definere det på den måten der. På en måte det motsatte av det som er. Altså hvis en skal definere det på grunnlag av hvilken retning urviseren går, så er det rart å definere en positiv vinkel som en dreining motsatt vei av urviseren. Men det er rett og slett en tradisjon for å gjøre det. Det er ingen annen grunn for å gjøre det her på denne måten enn at det er bare blitt sånn ved hjelp av hele historisk. Så her har vi negativ vinkel. Så la oss prøve oss å tegne en tegning av det, hva som skjer her. Så en positiv vinkel, hvis vi skal tegne den, så tegner vi først det første vinkelbeinet. Så tegner vi en pil fra den og opp til det andre vinkelbeinet. Vi ser at når dreininga nå er mot urviseren, så er det en positiv vinkel. Men hvis vi har en dreining andre veien, altså fra, vi sier alltid at vi dreier fra det første til det andre vinkelbeinet. Hvis vi nå dreier med urviseren, så blir det en negativ vinkel. Og en vinkel, hva er egentlig en vinkel? Det kan være fint å si litt om det. Og så hvis vi tenker oss en sirkel, så kan vi dele denne sirkelen inn i 360 like store biter. Så kan vi måle en retning, om du vil. Hvis du har en retning fra origo og bort et stykke på x-aksen, så vil du måle en annen retning. Så hvis vi tenker oss dette som en retning fra origo og bortover langs x-aksen som peker i den retningen dit, så skal vi snakke om en annen retning i forhold til den retningen. For eksempel en retning som peker oppover hit, utover her. Så kan vi si det som en vinkel. For eksempel 45 grader. Og 45, at 45 grader er akkurat midt mellom her, sånn. At den går opp dit. Er 45 der. Det er fordi at vi har 360 til sammen rundt hele. Og en åttendedel av 360, det er 45. Og hvis jeg sier 180 grader, ja vel, da skal vi snu oss, og så peker vi helt i motsatt retning. 360 grader, da kommer vi helt rundt. Så det er en vinkel gjør oss i stand til å snakke om retninger. Det kan òg gjøre oss i stand til å snakke om åpninger, for eksempel. En kameralinse har en synsvinkel, om du vil, som forteller om hvor stort er på en måte synsbredden en kameralinse har. Jo smalere det er her, jo lenger fram, eller jo mindre område av det som er foran kamera, kan du ta bilde av. Jo bredere denne vinkelen her, hvis du har for eksempel en vidvinkellinse, så får du med deg mye mer og mer av det som er på sidene, kan du si. La oss se litt på et annet begrep her. Det er et begrep som vi kaller for grunnstilling.
Hvis en vinkel er tegnet i grunnstilling, da ser vi at det første vinkelbeinet, det skal ligge langs første aksen i et koordinatsystem. Og det andre vinkelbeinet, det skal dreies om origo. Så vi ser et eksempel på det her. Denne vinkelen på 45 grader, der ligger det første vinkelbeinet ut langs første aksen, mens det andre vinkelbeinet, det dratt opp hit, og det rotert om origo, altså om sentrum av koordinatsystemet her. Og la oss se på noen andre eksempler her på vinkler i grunnstilling. 60 grader, den kan vi tegne sånn som det her. Vi kan tegne, skal vi se, 270 grader. Er det mulig å tegne den? Så da må vi først rundt 90, og så må vi 90 til, det er 180, og så må vi 90 til, det er 270. Så må vi være litt påpasselig med å tegne en pil, sånn at vi ser hvilken retning vi dreier. Nå har vi dreid pluss 270 grader. Og vi kan ta et mer ekstremt tilfelle, minus 540 grader. Da, siden vi skal ha minus eller en negativ vinkel, så må vi dreie motsatt vei. Vi dreier minus 90, minus 180, minus 270, og så har vi kommet helt rundt, det er minus 360. Og så hvis vi dreier helt rundt hit, da har vi kommet rundt til minus 540 grader. Og vi ser det at når vi har dreid for eksempel 360 grader rundt, så har vi kommet tilbake til utgangspunktet. Så det vil si at egentlig uendelig mange vinkler som har forskjellige antall grader ligger eller peker i samme retning. Og det kan vi skrive som en regel her. Så vi kan skrive det på denne måten her. Hvis vi har to vinkler, vi kaller de for U og V, og hvis vi tegner begge de i grunnstilling, og da viser det seg at deres andre vinkelbein, altså det andre vinkelbeinet til U og det andre vinkelbeinet til V, de er på samme sted hvis det er sånn at V er lik U pluss N ganger 360. Det vil si 360 grader. Og der N er et heltall. Og det, ja, hvis det er virkelig litt rart, det går an å ta og vise konkret noen eksempler på det. Og så la oss ta det mest direkte eksempelet. Det kan være altså 0 grader. Da ligger jo det andre vinkelbeinet parallelt med det første vinkelbeinet. Men vi kan tenke oss at vi dreier det andre vinkelbeinet 360 grader rundt en gang. Da vil jo fortsatt det andre vinkelbeinet havne oppå det første vinkelbeinet. Så har vi V lik 0 grader, er lik U, som er 360 grader, men det kan skrives som, siden vi skal ha likhet her, så kan vi skrive 360 minus 1 ganger 360. Det er ett omløp unna. Så hvis vinkelen U og V tegnes i grunnstilling, er deres andre vinkelbein på samme sted, hvis det går an å skrive dette her om de. Hvis det går an. Så hvis, et annet eksempel kan være, ok, V er 90 grader. Hvis U tilfeldigvis er lik minus 270, minus 270 grader.
Kan vi nå ta pluss eller minus et helt antall ganger 360 grader, sånn at dette her er sant. Så hva om jeg tar pluss 1 ganger 360? Da får jeg jo minus 270 pluss 360, det 90. Så vi ser det stemmer. Så den der som på minus 270, og så det eksempelet her, jo først den på 90, det var U, og den på minus 270, den går jo rundt sånn, og så kommer den opp hit, og så havner det andre vinkelbeinet på akkurat samme sted. Og det kan vi skrive som en sammenheng her. Og poenget med det her er at alle vinkler kan skrives som en vinkel mellom 0 og 360 grader. Hvis du har en vinkel som er større enn 360 grader, så kan du trekke fra 360 så mange ganger som er nødvendig for å få den vinkelen mellom 0 og 360. Og du er sikker på at vinkel, altså det andre vinkelbeinet, det skal ligge der det skal ligge. Hvis du har en vinkel som er mindre enn 0, en negativ vinkel, så kan du plusse på 360 grader. Kanskje det holder bare med en gang, men kanskje du må gjøre det mange ganger. Altså vinkel minus 1500 grader, plusser du på 360 en del ganger, så får du uttrykt vinkelen som et greit tall mellom 0 og 360. Det er lettere å tenke intuitivt hvor vinkelen ligger, når du har vinkelen målt i grader fra 0 til 360, i stedet for minus 1500. Så vi kan jo bare for gøy altså ta den vinkelen, minus 1500. Hva er vinkelen minus 1500 som en vinkel mellom 0 og 360? Så vi kan ta minus 1500 grader er lik. Og det vi egentlig ønsker å finne da, det er jo en vinkel U pluss 1 ganger 360. Hvor mange ganger må jeg plusse på 360 nå? Eller trekke fra for at vi skal få U lik minus 1500. Bare uttrykt som en vinkel mellom 0 og 360. Så en må prøve seg litt fram da, men hvis jeg prøver meg med minus 1500, skal vi se. Hvis jeg prøver meg med 4, altså 4 ganger 360, det er 1440. Så jeg må en gang til. Jeg må ha 5. Men la oss si at ok, jeg trekker fra 5 da, minus for å få samme antall grader her, eller ha minst 1500. Så minus 5 ganger 360 grader. Da får jeg minus 1500 grader lik U minus 1800 grader. Så, ja, hvis jeg fortsetter litt her, så får jeg, nå kan jeg ta minus 1800, flytte den over, da får jeg jo 1800 minus 1500, og det skal bli 300. Så jeg får at U er lik 300 grader. Og nå er det lett, altså hvis en får dreisen på vinkler, så er det, vet en at 270 er nedi her, så da kan en vite at 300 grader det er cirka ned hit. Og, men det er ikke så lett å vite at retningen ned dit er, altså at du har retningen ned der, når du vet at vinkelen er minus 1500 grader. Det er vanskelig, men det er litt lettere når du vet at det er 300, som er samme retning.